Nu blir det hårdrock. Jag fylls av kärlek och den glädje som du bär. För en sekund jag kan ej fatta. Du är min och den vän som jag har kär. Över land, över hav jag gärna skulle gå. För de löften du gav om många fina år. Drömmer om oss två. Är det något jag önskar? Är det dig som jag vill ha? Att du finns till ger livet mening. Vi har vår kärlek och den tid som än finns kvar. Vad kan jag mer än så begära? Och det är bara dig som jag vill ha. Över land, över hav jag gärna skulle gå. För de löften du gav om många fina år. Varje natt, varje dag jag drömmer om oss två. Är det något jag önskar? Ja, det var Sten och Stanley som inledde ukens försvingande sändning med låta Över land, över hav från albumet Musik, dans och party nummer 7 som kom ut på, det var väl först på 90-talet den platta kom ut. Det var öppningen på ukens sommarspecial av försvingande här på lokalradion. Det är i detta programmet så blir det diverse dansmusik från både Norge, Sverige och Danmark och... Det blir musik av noe eldre dato enn det i mine ordinære sendinger, for nå lar jeg nyhetene hvile, og så plukker jeg litt vilt i det gamle gode arkivet mitt. Jeg nevner navn som Leif Engvalls, Fryde Gammen, Kai Robert Johansen, Friends og Candice, for å nevne noe. Neste melodi kommer fra Sverige, fra et band som kalte seg for Getingarna. Det er det samme som kvekser på norsk, eller vepser da, som noen sier. Getingarna, de ga ut en fin plate som jeg fikk tilsendt på, tipper det var siste halvdel av 90-tallet. Jeg tror faktisk jeg kjøpte denne plate jeg for egne penger, fikk den ikke tilsendt, men jeg fikk den i posten da, fra nettbutikk i Sverige. Og Getingarna, de synger en sang som også Trond Eriks har gjort, nemlig Stjerna i det blå. Et litet barn er født, hun ser verden ut som hun har møtt. Kan hon vara i vår sjö, den som håller på att dö? Vem har svaren på om hon kan göra som vi var små?
Plocka skogens bär när sommaren är här. Äta småtrån från ett strå. Stjärna i det blå, visa oss den väg som vi ska gå. Så våra barn ska kunna leva på jord. Där ges för många löften som blott är tomma ord. Något måste hända nu. Det guld vi får att ge till mamma när hon fyller år. Får hon höra fågelsång som vi gjort så många gång. Har hon någon chans att när vi vuxna saknar vett och sans. Se världen slutat fred och vapen läggas ner. Se den värld som visa oss den väg som vi ska gå. Så våra barn ska kunna leva på jord. Där ges för många löften som blott är tomma ord. Något måste hända nu innan det är för sent. Hur ska det annars gå? Stjärna i det blå, visa oss den väg. Där ges för många löften som blott är tomma ord. Något måste hända nu innan det är för sent. Hur ska det annars gå? Något måste hända nu innan det är för sent. Det måste du förstå. Det var det svenske bandet Getingarna og Stjerna i det blå her i forsvingende sommerspesial. Neste band, de gamle og gode borte i Sverige, driver på mange år. De kalte seg Leif Engvall, så jeg ikke sikker på om de fortsatt aktive eller om de har lagt inn årene som det heter. Men Leif Engvall, de ga ut flere gode plater, og en av platene deres har jeg plukket fram fra arkivet mitt nå. Dette er en av de litt nyere platene til Leif Engvalls. Fra deres litt senere karriere, for å si det sånn, og sangen vi skal høre med dem, den heter Ingen som du. När solens första strålar landar på min kind, vaknar jag ur nattens dröm där du blivit min. Det är mycket jag vill säga dig, fast jag säger ingenting. Men jag hoppas att du en dag ser att jag vill bli din. Det finns ingen som du i hela världen. Ingen kan vara lika härlig. Du är det finaste och vackraste jag vet. Ja, du är ljuset i mitt hjärta. Och du är livets enda rätta. Ja, jag vet det nu. Det finns ingen som du. Om du visste vad mitt hjärta längtar att få älska dig. För ingen annan kan någonsin bli som du för mig. Ja, jag vill andas samma luft som du och var din bästa vän. För jag önskar att vi något av får dela kärleken. Det finns ingen som du i hela världen. Ingen kan vara lika härlig. Du är det finaste och vackraste jag vet. Ja, du är ljuset i mitt hjärta. Och du är livets enda rätta. Ja, jag vet det nu. Det finns ingen som du. Det
som du i hela världen. Ingen kan vara lika härlig. Du är det finaste och vackraste jag vet. Ja, du är ljuset i mitt hjärta. Och du är livets enda rätta. Ja, jag vet det nu. Det finns ingen som du. Ingen som du, dette var Leif Engvalls neste band. De var på 90-tallet kjent som backingorkestret til Christina Lindberg. For det var disse gutta her som opprinnelig utgjorde Christina Lindbergs orkester. Men da de var ferdige med Christina og hadde lagt det samarbeidet bak seg, så tok de navnet Stensons. Nå jeg usikker på om det het Stensons før Christina Lindbergs-perioden også, eller om det var et navn de bare tok etterpå. Men det var i hvert fall samme gjengen da, som i hvert fall tok navnet Stensons, selv om de også bytte ut medlemmer med åra. Så de som stod bakom litt Stensons på innspillingen skal spille nå, det var ikke nødvendigvis de samme gutta som stod bakom orkestret til Christina. Men Stensons, de kommer her med Dina Blikkar Talar. Dina Blikkar Talar. Finns inget att förklara. Dina blåa ögon har sitt eget språk. Jag läste dina tankar. Mitt hjärta börjar banka. För dina ögon sa, det är dig som jag vill ha. Ögon har vi, då du nyss gick förbi. I den blick som du gav fanns en fråga kvar som ville ha ett svar. Lika vid hon, då du mot mig log. Och mitt hjärta förstod. Du fick allting stack i ett ögonkast. Dina blickar talar. Finns inget att förklara. Dina blåa ögon har sitt eget språk. Jag läste dina tankar. Mitt hjärta börjar banka. För dina ögon sa, det är dig som jag vill ha. Ser emot dig, möter ögon som blå. Och jag tror du förstår att man fångas av det sätt du har. Och det är inte lätt med ditt charmiga sätt. För det dröjer sig kvar. Du har allt det som en man vill ha. För dina blickar talar. Finns inget att förklara. Dina blåa ögon har sitt eget språk. Jag läste dina tankar. Mitt hjärta börjar banka. För dina ögon sa, det är som jag vill ha. Take it away, bud! Yep. Läste dina tankar. Mitt hjärta börjar banka. För dina ögon sa, det är som jag vill ha. Dina ögon sa, det är det som jag vill ha. Stensons var det, dina blickar talar. Så ska vi ha det första norska inslaget i detta program och då ska vi till Fryd og Gammen som är ett band som upprinnelig kommer från Östfold. Jag vet i varför att chefen själv han är östfolding och heter Jan Erik Åserud. Og han har drevet Fryd og Gammen i mange, mange år, og så har han hatt litt ulike medlemmer inn i bandet fra tid til annen. Han har hatt Kai Robert Johansen en periode, han har hatt Tommy Tungvåg som vokalist, og ja, hvem som er bak, står bak Fryd og Gammen i dag, det er jeg litt usikker på. Jeg vet at Lasse Bangfield også var innom bandet en periode og sang litt, mulig han er med fortsatt for alt jeg vet da.
Men vi skal være tilbake til perioden da Tommy Tungvåg var vokalist, og en av platene de ga ut da, den var litt spesiell, for den inneholdt nesten kun låter som hadde jentenavn i titlene, og sangen plata het Damenes, vel å merke, det var jo passende titel, og vi skal i dag høre om en jente som heter Therese Vi fra Frydegammen og Tommy Tungvåg. Mine øyne kan ikke lengre se Et liv som ikke med deg Har sett hvordan du ser på meg iblant Og det føles så rett Her med deg For ingen så fin som deg Therese, du alt for meg Og ingenting kan få meg nå Til å gå Jeg elsker deg for den du Jeg kommer alltid være her La aldri tvilen skremme deg Og husk på At jeg elsker deg Dine øyne Sier mer enn ord De røper At du har funnet tro Aldri la mørket temme deg Du kan føle som deg Therese du alt for meg og ingenting kan få meg nå til å gå jeg elsker deg for den du jeg kommer alltid være her la aldri tvilen skremme deg husk på At jeg elsker deg Jeg elsker deg for den du Jeg kommer alltid være her La aldri tvilen skremme deg At jeg elsker deg Hvis noen som heter Therese hører på meg i dag, så var denne sangen til dere. Frydegammen var dette. Så skal vi til en kar som også var med i Frydegammen en periode. Han var med i det som jeg nesten til påstå var storhetstida til bandene, nemlig Kai Robert Johansen. Han var med i Frydegammen på begynnelsen av 2000-tallet. Laget mange hyllestlåter til kronprinsparet blant annet, og de skulle gifte seg, og han ble jo nesten en sånn venn av kongen på kongefamilien han, for han laget veldig mye hyllester til dem, og var veldig mye i søkelyset da, og i pressen og så videre med disse sangene, både bryllup og slott, og Mette Marit-sangen og Mette Marits bryllupssang og flere til. Men det blir ikke noe kongelig over sangen til Kai Robert i dag. Det blir en sang som kommer fra Sverige. Mener husk at den skrevet av den svenske låtskriveren Hans Ritterström, men Kai Robert synger på norsk. Da blir det tusenvis av ganger. Tusenvis, ja, tusenvis av ganger Har jeg skrevet brev, ring til din telefon Jeg sier tusenvis, ja, tusenvis av ganger Har jeg kjent at jeg rett vil etter deg igjen Hver en gang jeg ser deg blir jeg stum Kjenner meg dum i et sekund Står kun der og tramper som et får
Og det blir pinlig stilt når du ifra meg går Tusenvis, ja tusenvis av ganger Har jeg skrevet brev, ring til min telefon Jeg sier tusenvis, ja tusenvis av ganger Har jeg kjent at jeg rett vil efter deg igjen? Har forsøkt å få din oppmerksomhet Men hver en gang jeg møter deg Føles det som motesviker meg Og jeg har plutselig ingenting å si til deg Tusenvis, ja tusenvis av ganger Har jeg skrevet brev, ring til din telefon Jeg sier tusenvis, ja tusenvis av ganger Har jeg kjent at jeg helt vil efter deg igjen? Tusenvis, ja tusenvis av ganger Har jeg skrevet brev, ring til din telefon Jeg sier tusenvis, ja tusenvis av ganger Har jeg kjent at jeg helt vil Har jeg kjent at jeg helt vil Har jeg kjent at jeg helt vil efter deg igjen Tusenvis av ganger har du hørt med Kai Robert Johansen, og med det så vi cirka halvveis i sendinga, så da tar jeg min faste lille pause, og så jeg snart tilbake med mer god musikk. Da får du høre blant annet Kristina Lindberg, Kandis og Per Lundgrens, for å nevne noen. Er det slutt nå, eller? Er du glad i quiz? Da bør du bli med på undertegnedes ukentlige fredagskviss på Facebook hver fredagskveld fra klokka 21.30. Søk opp Thomas Leråsen på Facebook. Du trenger ikke være venn med meg for å delta. Gå inn på min private profil. Der publiseres en direktesendt video på fredagskveldet fra klokka 21.25. Og fra klokka 21.30 så starter quizzen. Quizzen består av 15 spørsmål. Den varer i cirka en halvtime, og du svarer ved å skrive i kommentarfeltet. Den som vinner quizzen er med i en månedstrekning i begynnelsen av neste måned, der jeg trekker ut to skrapelodd i premie. Altså direkte sendt videokviss på Facebook via Thomas Leråsen sin private Facebook-profil hver fredag klokka 21.30. Kast deg med du også om dette er skikkelig moro. Her i Forsvingende kan du også bidra med plateønsker til programmene. Dette gjør du enten ved å sende en sms med kodord Thomas til 2030, eller du sender en e-post til forsvingende med W, forsvingende krøllalfa online.no. SMS-en koster 5 kroner per melding. E-posten er gratis. Jeg gjentar Thomas til 2030. E-post til forsvingende@online.no. Her i Forsvingende har jeg også min egen hjemmeside, hvor du kan lese om dansemusikk fra hele Norden. Den finner du på forsvingende.com, også der med W. Forsvingende.com, der finner du plateanmeldelser, nyhetsmeldinger, spillelister fra radioprogrammene. I tillegg til at jeg også legger ut programmene via YouTube i sin helhet. Forsvingende.com, det min hjemmeside. Vem vet vad pojkar gör om natten, allt man har i skratten Vem vet vad de gör i natt Jag såg
Da gikk vi videre med suksessband Friends fra Sverige, Hva pojkar gjør om natten. Friends som hadde sin karriere tidlig på 2000-tallet, og som også var frontfiguren eller hovedpersonen da, i en tv-serie om dette bandet som liksom skulle starte opp og reise rundt på turné, og da liksom en serie som handlet om det å starte sitt eget band da, og prøve å lansere seg og komme ut og få spilljobber og spille inn plater og alt det som har med det å drive band å gjøre. Den tv-serien så jeg ikke selv, men jeg skulle gjerne hatt et gjensyn med den, for den tror jeg var veldig lærerik og fin. Fra Friends skal vi til hun som jeg pratet på tidligere i programmet, som hadde Stensson som backingorkester, nemlig Kristina Lindberg. Hun var nesten å regne som Sveriges dansebanddronning på 90-tallet, som vel egentlig var Lotte Engberg som hadde dronningtitelen borte i Sverige da. Kristina Lindberg, hun skal synge for henne litt nyere platene sine i dag. Denne kom så sent som i 2018, og vi hører Fri som en fågel. Till en helt ny dag. Jag packar väskan, måste ge mig av. Jag vill se vår värld här och nu. Bakom nästa hörn finns en helt ny plats. Atmosfär, och där sitter jag. Har det bra och ser omkring mig. För när vindarna viskar, viskar mitt namn, vill jag flyga till en ny hamn. För jag vill vara pröva mina vingar, se vart de för mig. Hur vill jag nu? För när vindarna viskar, viskar mitt namn, vill jag flyga till en ny hamn. Det vill jag nu, just nu. När dygnsljuset når till mig, imorgon timman slår, känna längtan till livet här och nu. För varje andetag så vaknar helt ny dag. Jag vet du blir allt så bra, bra igen. För när vindarna viskar, viskar mitt namn, vill jag flyga till en ny hamn. För jag vill vara musikk fra Kristina Lindberg fra år 2018, Fri som en fågel. Du lytter til Forsvingende sommerspesial, hvor jeg nå skal spille det eneste danske innslaget mitt i dag. Det kommer fra Danmarks største danseband, nemlig Kandis, og vi skal tilbake til platen som kom ut for en del år siden.
Det har kommet ut cirka 20 plater I den nummererte rekkefølgen av Candies plater nå, og dette her vel fra plate 10 eller 11, tror jeg. Og sangen heter «Hvis jeg gir deg et knus», og et knus, det har ikke noe med å knuse trynet ditt eller sånn å gjøre, det har rett og slett med å gi deg en klem å gjøre. Her Candies og Johnny Hansen. Jeg ser deg hver eneste dag på mitt jobb, jeg vil med ditt gode humør. Og får jeg et smil, giver mit hjerte et hop. Jeg føler det lige før jeg dør. Jeg indrømmer blank, jeg bliver gloende hed, når du I nærheden af mig. Der nok et par ting, som du slet ikke vil. Gad vist, hvad der rører sig I dig. Hvis jeg giver dig et knus, før du går, får jeg så et igen. Jeg fortæl mig, hvad du tænker, og hvor du vil hen. Ja, hvis jeg giver dig et knus, før du går, bliver du så glad for mig? Eller bliver du sur og mopset? Ja, hvad sker der med dig? De siger, du single, nøjagtig som jeg. Der ingen, der venter dig hjem. Jeg ved ikke helt, hvad du mener om mig. Måske skulle jeg prøve mig frem. En middag for to på et hyggeligt sted er nok ingen dårlig idé. Jeg mailer og spørger, om du ikke vil med, og så vil jeg vente og se. Hvis jeg giver dig et knus, før du går, får jeg så et igen. Jeg fortæl mig, hvad du tænker, og hvor du vil hen. Ja, hvis jeg giver dig et knus, før du går, bliver du så glad for mig. Eller bliver du sur og mopset? Ja, hvad sker der med dig? Men sæt nu, du siger, det er sikane, så jeg bliver fyret, det har man jo hørt. Den risiko løber jeg gerne med dig. Måske det rappelende skørt. Hvis jeg giver dig et knus, før du går, får jeg så et igen. Jeg fortæl mig, hvad du tænker, og hvor du vil hen. Ja, hvis jeg giver dig et knus, før du går, bliver du så glad for mig. Eller bliver du sur og mopset? Hvad sker der med dig? Eller bliver du sur og mopset? Ja, hvad sker der med dig? Ja, I Danmark heter altså knus når du skal klemme noen. I Sverige sier de kram, og I Norge sier vi klem. Og jeg hørte også at danskene sier krammer, for I den krammer, sier danskene iblant. Så litt sånn ulike ord for det å klemme hverandre I de ulike nordiske landene. Det litt noen morsom greie, bare det lille der, synes jeg. Nok språklig prat, nå skal vi til et svensk orkester igjen. Så dette var bandet som var forløperen til bandet Blackjack, som mange kjenner fra filmen som de medvirket I. På begynnelsen av 90-tallet, det var da Blackjack fikk sitt gjennombrudd, og var da de startet opp også. Men før de tok navnet Blackjack da, så het de faktisk P. Lundgrens. Og P. Lundgrens, de ga ut flere gode plater under 80-tallet. For en av dem skal vi høre en låt nå I dag som heter «Livet en saga». Vi samlats hela gänget, nu skulle vi gå ut. Vi for till Folkets park och där träffade jag dig. Sen dess har livet varit helt underbart för mig. Livet en saga, ett stort äventyr. Jag fylls av varma vågor när stegen vi styr. Mot prästen som oss väntar, och där du får min kyss och min ring. Livet en saga, ett stort äventyr. Du tänder mig på kärlekens sand.
upptäcka, den kan alls ingenting. Vi dansar en dans, börjar prata med varann. Jag tyckte du var trevlig, min blyghet den försvann. Sen dess så har vi dansat många danser, du och jag. Och nu ska vi till kyrkan, det är vår stora dag. Livet är en saga, ett stort äventyr. Jag fylls av varma vågor när stegen vi styr mot prästen som oss väntar, och där du får min kyss och min ring. Livet är en saga, ett stort äventyr. Du tänder mig på kärleken, satte du fyr. Jag vet att den ska brinna, och släcka den kan alls ingenting. Livet er en saga. Dette var svenske Per Lundgrens. Så skal vi til Kontrast. Kontrast, de har jo stort sett gitt ut plater med egne låter på, men det har gitt ut en plate med coverlåter en gang I tida, og den het På vår måte. Og der hadde de med både norske og svenske dansebandlåter som alle kjenner til, og I dag har jeg plukket fram deres versjon av Sten og Stanley og Torleif-låten Spar dina tårar. Spar dina tårar. Jag ger dig Spar allt det vackra som vi har Även om jag måste resa Så stannar mitt hjärta kvar hos dig Spar Kontrast og spar dina tårer og så har jeg plukket fram en gammel låt fra Skandinavia, det tror jeg fra den første platen deres som kom I 1988 her har de plukket en svensk låt som det satt norsk tekst til og den ble tetende minnenes ham, det den heter på svensk også
Og dette her det fra tida da Terje Mårstad var frontfiguren i Skandinavia. På et hotellrom i Madrid Der sitter Louis med all verdens tid Savner sjøens milde bris Havet var hans paradis Netter fylt av storm og slit Har gjort ham sterk og solid Mitt I en stor by, støy og larm Har ingen sjømann lenger noen skjerm Vandrer rastløs på en hav Kropp og sjel blir fylt av sand Av en kvinne, hennes navn skrevet inn på hans arm For han seilt på alle verdens hav Nå vil han ha igjen for alt han gav Ja, bare kast oss, min venn Reis ut igjen på minnenes hav Han har satt fot I alle verdens land Han har levd livet denne sjøens mann Så bare kast oss igjen, for havet din venn. Hans båt la til for siste gang. Sol, hav og måne sang sin avskedssang. Livet har sin ironi. Han vil aldri helt bli fri Skibets klokke ringer evig Med en underlig klang For han seilt på alle verdens hav Nå vil han ha igjen for alt han ga Ja, bare kast oss, min venn Reis ut igjen på minnenes hav Satt fot I alle verdens land Han har levd livet denne sjøens mann Så bare kast loss igjen For havet din venn For han seilt på alle verdens land Nå vil han ha igjen for alt han ga Ja, bare kast loss min venn Reis ut igjen på minnenes hav Han har satt fot I alle verdens land Han har levd livet denne sjøens vann Så bare kast oss igjen For havet din venn For han seilt på alle verdens hav Nå vil han ha igjen for alt han ga Min venn, reis ut igjen på minnenes hav. Han satt fot I alle verdens land. Han har levd livet denne sjøens mann. Det var Skandinavia og minnenes hav. Jeg tror det var svenske Saunders som hadde denne låten her opprinnelig. Nå skal vi ta med en myk og fin ballade som mange kjenner ifra både Jan Eggum og Wenche Myhre. Det var vel egentlig Jan Eggum som skrev den til Wenche Myhre, tror jeg, og så spilte Jan Eggum den selv noen år senere. Her den med Aristocats fra Bergen, eller Sotra da, og Kjell Kallestad ved mikrofonen. Og da hører vi En natt forbi. Min kok kald med grå gardiner som stenger sol. Min seng små og gulvet griner Jeg prater med min pute En natt forbi Alt ensomt monarki Som for sjælen
redning ned. Jeg trenger en å våkne med. En drøm er dekt til to personer og samler støv på stolen. Jeg tog av tause telefoner og angst for alkoholen. En natt forbi, en frihetsparodi. Tanker gi meg fred. Jeg trenger en å våkne er det over for i dag. Programmet er over altså, da passer det bra kanskje å avslutte med Jenny Jensen og sangen som heter Det er over. Med den så takker Thomas Nerossen for seg, og for svingende sommerspesial er tilbake neste uke med den siste sommerspesialen for i år. Om to uker, da er jeg på plass igjen med ordinære sendinger igjen, for da skriver vi august. Da takker jeg for meg. Det er over, synger Jenny Jensen, og så høres vi om en uke. Ha det godt, og takk til dere som fulgte med meg denne timen. De hadde en gang alt de kunne ønske. Et ekteskap, et helt alminnelig hjem. Så gikk det slik det alt før ofte ender. Til slutt stod krävs bara två för att slå.